Jens av Reine i Havn var frammalega i samkommunni og i Ebenezer. Han var tjóskaparsinnavur og vildi hava solmasangen i samkommunun að vera førskun. Einar fyrir var i Klaksvík høytte Jens av Reine av Viktor omsetta nekra sanger han eia fremmandun malun, men Viktor bær seg undan. Det gikk nekka deir at han var skilter der i Klaksvík. At Viktor kom aftur fugla fyrir, da fikk han brev fra. Jens av Reine brev fra Viktor. Og han sendte oss dessa sanger. Så la oss byrja i det. Han omsette sanger, og her kom langt en bok, den første boken ut i 1920. Ta du omsetter mellom 800 og 900 salmar og sanger, så givet at onkto i hever ikke kjøtt fyrir seg. Det opplevde vi eisen inn, så egne stov, egne hus som det var bedre sitt sinja. Og jeg minns også alltid vi satt og sunko, men kan få en platt spalte. Det var viktig vekken av løt. Og vi hadde sunket til kvalitet i øysen til sangen, jeg vandret med Jesus i mørke og lys. Og han kom ned av loften, men han var ikke langt opp. Så minnes jeg da han kom inn daglig stod i ditten her, en døtteren som stod her. Så sier han bare stått og gav igjen, varst du gå siste sangen begynner av føresk. Og jeg onsdag sangen, i mørke og ljøs i Jesus kjekk. Viktor Danielsen fortulja at yrkja sjálvor. Han var musikalskur, hei lært nautar og spela på av lærarskolanon, og han kjør til nukkurløa. Akkurat av døymon får vi da høyre i sendtis nu i anna kvöld. Og jeg minns eina for en andres med å være her og møte i Fuglafyrir. Jeg halte jeg var sjå med oss. Trålar kom ofta inn her. Og han gav Viktor til skossmål. Og så avgrunna vær. Og hvordan var lagt av hans her der. Han sier vi han tog byrja møte. Du var organister og tog taler. Du gjør alt, sier han. Så var han bare. Lango i 1913 får Viktor Danielsen å skriva i bløvnån. Jekvan Frøyriksson, presteren av Gjeranese, arbeidde nekk ved skrivelig arbeid noen til Viktor Danielsen da han lest teologi. Jekvan heldur at det tog i lett at uppblåstren til at Viktor Danielsen får å skriva partvis kjem fra godfrøyngon i okkara grannalandon, til dømes fra denanon Søren Kierkegaard. Søren Kierkegaard mente til at kristendommen var blivit en navn av kristendom, og at atrona var blivit en statsatronaver, og her er vi deg for lov, og det tar tånarna som man finner i til Viktor Danielsen, tills han börjar skriva sina blägröjner i 1913-14 og så vidare. Her er loj og i dimmaletting og tingakross. Og det här tycktes mig vara spännande, jag fyllde sig traktorn upp. To Viktor, han var unkert og han får i bløyene. Hvordan heldt om han sier andallige bonaskap til han skriver, til nevnt i 13-14? Ja, jeg husker at Viktor Danielsen var en ekvelig djarve med vår. Og han var ikke bare djarvor, men han var også en vidande med vår. Han var en lyse med vår, han var sånn unge altor. Og til helt skjønlig vi har lest til grøynene av Jøknun, så ser man at han er vidande for at det er bildes i London rundt om oss. Her vi kunne si at han er en avlærd og godfrøying og langt å ta. Det er ikke mye sagt. Viktor Danielsen var antalliga vaktor innan heimamisjonen i Havn, men stått etter at han har skrivet bløvnån før han ur kyrkjene. Ja, jeg tror vi at kyrkjen for Viktor Danielsen var åtrang. Hun var åtrang, og også den kristendommer til at det er kristen liv, og han møtte skulle det være en fylke av sannare trygg. Det er dårlig han lykkes som ikke er at finne ut i systemet, kunne vi si, under dem karmon som kyrkjen tar bjøa i folket. Og til spurningar om læres, til jøgnengengende lærespurningar som er hos grønne, som til dømes 8 døperen, og et annet som man er nekk opptidgen av om til måned, om 14-15 her løy, til konfirmasjonen. Og her sørger vi til at jøgner arbeider til grundige, og til ikke at jeg ikke etter å si at han er vel lært ur skolen til Kierkegaard, mellom annet og tog rite som Kierkegaard gav ut bant Arne Døye, som øyder øyeblikket. Han gav en 12 små rite ut som øyder øyeblikket. Og her er gauer og djuper tankar som alltid er aktuelle.
Søttene for Victor Danielsen at omsetta bøker. Hva det så høvesevne i boken? Åt at høy mot til nøyen. Guds nøye, hans er firegjøving, og et annet er hans er treitaløys, den fruja nøyen og i trunne av Jesus Kristus og løy som han malber seg. Det er vi i trunne av Jesus Kristus, kunne åkne okkur Guds rettvise. Og det han gjør et ekvelig spennende tema, og det er også et ekvelig størst godfrøyselig tema, som man også gjør fra gau mannen, og som vi dødel hava fra gau mannen, det er at øynestene må ta objektiva, eller ta som god over just i seg sjálvun, til at han gav heimen og sonen, møta menneskjen, så det blir et møte mellom det objektiva, det som god gjør, og det subjektiva, menneskens tilåkning, altså at man tilåkner seg frelsene. Og nettopp her er ekvelig viktig, at min frelser i øyde bautjen, at man teker til inn i sitt hjerte og i trygg, det som god over just i Kristus. Den fruja nøyen i Jesus Kristus. Fyrra skaldsøvan og fer kom ut i 1922, hinn 17. Nei lyfte sveik ikkje, kom i 1924. Boar snikva som Jesu atterkomo. Hinn fyrra løyser går så høventen og umyndar seg at hei som ikkje sleppa vi, fer at oppleva hetta. Med landa kjemmer prestren og i testøvna. 17. bøgen løyser Gustav Eris at han som sleppa vi, og hesa fyr prestren og i tøyparten. Da jeg leser denne fyrre bøkene, så leser jeg henne alltid ut fra tog, at hun skriver jo en tog, det var talen om en oppgjør mellom brødrene og kyrkjene, og at han og innfallsvinkelen, og jeg vet ikke å glemme, det er å komme av til å skrive nystøv. Og ta sanna Viktor, ta i struer av, og løyve over livet bojare, så ikke jeg vet det 17 bøkene, så leser jeg lyset. Den er mye samlende, og her fer få av mine kollegaer, prester selv, og jeg møleker. Og her er også til å si at til hent nækka også i kyrkjen i Satoina. Til åndsje ivra dilje at kyrkjen om alderskifte har haft bøykløkar. Og nettopp her i hentur, begge i kyrkjene innenfor misjonene, og utenfor kyrkjene og i brødrasamkomne, det skapar også liv og trivne i kyrkjene. Trust eller med trust kunne vi si, og jeg vil si at Røysene vidt i kyrkjene fikk å gagne et åren av tog. Selv om så fikk noen år av en, til sånn undersøk. Men hva hever presten av Gjeranese så lærst av å studere skrivelige tilfære til Victor Danielsen? Jo, det ligger etter en antallig førninger. Man finner å vite bådskapen, vel grøyna igjen, og vi tema finner å lukke som et antallig tilfære, og man kommer å kjenne brødrasamkomna og en så større rørslo som brødrasamkomna øyer en prester i folkekirken å kjenne. Og annars er det å si til at dette personlige tilåknene som man finner til, noe som man ender nøyter det og dagliga, og noe som vil ender nøyter i okkar ungvar med andre sundagsskola. Så Victor omsetter og skriver i smarre søver og i lagt lesligar og vel egnar til bøtt, og selv har vi mer enn så nøyt dette tilfære, så små søvner, og når vi badna gudstjeneste for å gjøre bådskapen mer lagt fætelig for de små. Ta ein og samme mævor letter sånn skrivelig tilfær ur håndton matslige bonen tøytningar Mikkel. Victor hei av lærerskolan haft Jakob Dahl i føreskon, og at jeg hei haft tøytning dulti han omkantui. Som han sjálfur plati at teka til, han hei sittet vid Gamalias fötter. Så han var stinnur i malen, men kanskje han var ikke så puristisk, for jeg bruker et omtallet ord, som onker annar. Men han sa bibelomsetningar, det blev jo bøttere sinter, vi satt i utgave. Han målsliga og mållærerliga var han holdt så ren. Hvarjar målsliga rådgjavarar helt Victor Danielsen seg at rett? Victor var en den kønaste føringen i føresko male, så jeg var ikke snakka rådgjavaren hei bruk for, men han spurte nekva likevel. Spurte ofte andre folk og sier hva han hei hoksa seg om hatt og hva det heldt om det. Men det var sånn.
Ikke hver som helst han spurte. Til dem som han som Lukas huskar vet hur gott han vet at han säger det själv att han ofta nu drar för Svean. Men tog han vid ravon fra öron. Vad ska jag säga? Han sa hött med sera köttvirkande. Han har ju svära på en av de spårning vi har sett ofta. Och det var ja, han gav som oftast besked om det, vad han har kommit till. Skriver jag med rätter och säger att vad det gör jag inte vid. Att jag vill ha så. Och så var det också andra år ganska som man det kom fyra. Det var också år som man Tog till sig. ja, det kunde ganska väl lika gott som det som man är sagt. Der nekvo bøkernar og særlig av bibelomsettingen hei åren av malboren, ikke minst at heimon som talar ut fra bibelene. Vanligt var at høyre som talar og løser teksten opp av danskon eller norskon. Så var talar av føreskon alt i øynon vettlenge. En må jeg nevne til Anders Lån, som hei vært en ekkelig køner bibellærere, som kjente sine bibel og ikke jeg vet ikke hver årene var å finne som han er brukt for. Men han var ekkelig en avvirkere av bibelmalen og til bibel som han er brukt, danskere bibel. Men nå var han kommende mest på en av veien. At det var helt et annet mal han taler. Disse danske årene som vi nekket av kan brukte og som var særlig arrent til bibelen ble siteret og lyser. Det var vekk. Det var det føreskår som han tidsi opp etter bibelen til Victor. Det var ordentlig. Det var stolt at legge mest til hvordan det ble bra.